Sly sa du ville ha tak i meg? Vi trenger hjelp til å ødelegge kjærefatene. Jeg er ferdig med den slags. Jeg har funnet en ny sti. En fredfull sti. Kom igjen! Hva har skjedd med gode gamle Murray? Mannen som alene kastet seg inn i kamper mot 10 mann, ikledd kun håndkle. Mannen som slo først og ikke gadd å stille spørsmål etterpå. Hvor er det blitt av ham? Hvor er den gamle kompisen min? Beklager, Bentley. Jeg prøvde å redde deg, men jeg var bare ikke sterk nok. Glem det, Murray. Jeg skylder ikke på deg. Det eneste jeg var lei meg for, var å miste kompisen min. Hør, jeg vil hjelpe deg. Du er liksom min nest beste venn. Det er bare det at jeg har lovet å bli her og meditere til det svarte vannet var rent. Vel, hva om du kan hjelpe oss på fredelig vis? Du trenger ikke å slå noen. Jeg er med. Holder du det fredelig, skal jeg knuse hva som helst. I og med at du studerer australsk innfødt filosofi, har du sikkert lært balltrikset. Ja, yes, første uka. Strålende! Krøll deg sammen til en ball og tett igjen røret. Trykket som bygger seg opp vil skyte deg oppover. Hold på ballformen og smell inn i kjærefatene i byen. Yes, det er jo skikkelig fredelig. Guru synes sikkert det er helt greit. Trykk på L1-knappen for å gå over til ballform. Trykk på X-knappen når du treffer noe for å holde på spretten. Jeg legger ut noen markører, så du ser hvor kjærefatene er. Hopp! Bra jobba, fredsforkjemper! Da har vi et kjærefat mindre. Kjærefatene er en viktig del av Octavios plan. Når de er ute av bildet, er vi et skritt nærmere rent vann i kanalene. Jeg lover! Ja! Super spretting, kompis! Nå begynner du å få drage på det! Det kjærepatet ante ikke hva som traff det! På en fredelig måte, selvfølgelig! På vei ned! Sveder! Som en ballerina! Fortsett sånn, så får du snart takkekort fra miljøvernerne. Ja! Og pass opp! Thank you.
bildet. Skikkelig bra jobba, Murray. Det er en glede å ha deg tilbake. Ja, altså, jeg har ikke glemt vennene mine. Jeg har bare et annet syn på livet.